i dag så har vi bedt deltakerne ta med seg sin mest utdaterte eiendel. Utdaterte eiendel, ja. Det kan jo bli veldig fint. Det er noe sier meg at Petter bare har utdatert eiendel. Nå kaller vi ikke det. Finne den. Valgets kval, ja. Men vi skal ikke begynne med deg allikevel. Vi begynner kanskje med Nora, tenker jeg. Ja, jeg er jo ung, så det er jo 24 år, og nå solgte jeg din dårlig. Neida, neida. Her er min ting. Du har bare ikke så mange år å gjøre det på som Petter. CD fra 1998, Dr. Bombay Rice & Curry. Oh, man. Nei. Dette er det, jeg klarer aldri å, er det trance, eller er det dance, eller er det noe annet? Dette har låter som Calcutta, Taxi, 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 Rice & Curry, SOS, The Tiger Took My Family, min personlige favoritt. Nettopp. Men det er jo tydelig en karakter her som jeg tror ikke hadde blitt solgt på første hylla på platekompani i år. Ja. Er dette noe du har danset mye til? Ja, men jeg var alltid litt redd i barna, for han har en veldig sånn ekkel stemme. Skal jeg gå så langt og mime? Ja, jeg synes du skal strekke deg hjem til å mime. S-O-S, nei, takk, jeg tok meg faen. Jeg angret så fort jeg begynte. Ja, det gjorde du. For det var vel strengt at det ikke miming heller, det var miming med. Det var jo mynning. Jeg vet ikke hva det var. Etterligning. Det er sjeldent jeg har lyst til å trekke meg. Jeg vet ikke hva det var, men jeg er veldig glad jeg kvittet. Ja. Ja, oppgaven er løst med bravur, vil jeg påstå, faktisk. Ingar, hvordan er det med deg? Ja, altså, dette her er da en løsjer, en blekkløsjer. Så nu, jeg er veldig glad i sånne... Du må skrive med fyllepenn. Ja, ja. Skrive med fyllepenn. Jeg synes det er noe sånn trygt. Det er veldig sånn... Du bruker fyllepenn? Jeg er nostalgisk, og så skriver jeg... For eksempel kjære tante, og så må jeg gjøre sånn for å få bort det overflødige blekket. Wow. Har du pen håndskrift da, eller? Ja, det var det eneste jeg kunne slå i bordet med på barneskolen. Ja. Det var at alle guttene, vi var 32 gutter i klassen på Sagen, og vi slå på tavla, så skrev vi mange så stygt, og så var det Ingar. Oi, det er det sant? Ja. Å, fantastisk. Wow. Måtte jeg skrive som læreren dikterte, da følte jeg, for jeg var så bitteliten. Nerd! Ja, men det er hyggelig at vi har en kalligraf i klassen. Det ja, men det er ja. Litt sånn, da. Denne skjønnskriften, den skal vi ta en nærmere titt på i løpet av disse programmene. Ja, så hyggelig. Allerede. Ja, det er flott, Petter. Ja. Ja. Ja, jeg har jo et litt utdatert format, jeg også, da. Det er Grease, filmen Grease, på Super 8. Oi! På Super 8! Super 8! Det vet jeg ikke hva er, altså. Det vet du ikke hva er, da. Det er en film. Det vet ikke jeg hva er. Og super, du spiller her på en liten fremviser. Ja, liten fremviser. Og gjerne mange av de fremviserne har ikke lyd heller. Det har ikke lyd, da. Det kan du se om Grease, den taper seg uten lyd. Så, men her er color sound, da. Dette er color sound. Så det her er mer lyd, men det er veldig få fremviser som hadde lyd. Ja. Og så er det jo, de rullene er de kanskje 20 minutter lange, da. Ja, for det er en rull. Det er veldig nedkuttet, strippet versjonen av Grease, da. Er det den beste versjonen av... Det er Reader's Digest-versjonen? Det er Reader's Digest-versjonen, ja. Det beste fra Grease antageligvis, da. På Super 8 relativt. Det er ikke flere etter hverandre som må bruke. Nei, jeg tror det bare var denne her, ja. Nei, du har egentlig bare kjøpt en trailer. Ja, en trailer, en lang trailer, ja. En dårlig lyd. Ja. Den kan ta seg, ja. Jonas! Ja! Jeg går inn her med en kamp mot renteøkninga. Ja, ja. Du har jo misforstått hvilket program. Jeg prøver å være grasrot og tale for det norske folk. Og i dag så har jeg et lite økonomitips, og det er at det lønner seg ikke å spare. Fordi jeg har spart lenge, og det kommer da til min mest utdaterte gjenstand, som er en 50 øre. Og de får du ikke brukt lenger. Nei. Og renta er høy, så det koster mye å gi den her i premie. Ja, ja, ja. Ja, 50-øring, ja. Så du bygger nå bro mellom renteøkningen og den 50-øringen. Ja. Det er en fin tråd du forsøker å skape der, altså. Det er tung økonomi om dagen, vet du. Ja, det er det. Det er det. Ja. Og noen må ta kampen. Ja, og det blir somalier med sixpence. Ja, det er akkurat det det blir. Det er den siste skansen som sitter der borte. Det er greit. Ja, men det er 50-øring. Jeg skal ta en titt på den etterpå. Vi har en igjen, Ingrid. Ja. Jeg har med noe som blir utdatert igjen og igjen og igjen, og som gjør meg utrolig irritert. Jeg vil si
ødelegger mye av mitt liv, og det er passordene mine til Apple ID. Det er mulig å kjenne seg igjen i den, altså. Kan vi få høre noen av passordene? Beklager allerede. Nei, det er jo pikk dritt 1977, for eksempel. Ja. Man glemmer, og så skal man bare se en film, og så skjønner man, å nei, nå må jeg på nytt inn og lage nytt. Og da er jeg så sinnssykt forbanna, fordi du sitter med det der trykkegreiene, og ja. Da koker det inni meg. Ja. Så da er det for eksempel Ballerass 1977. Det er rasstapp 1234, hashtag. Balle, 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 helvete, hashtag 1212. Og nå er det blitt sånn i familien at jeg må si til barna mine sånn, husk når dere har venner hjemme, ikke si sånn, mamma, mamma, hva er passordet? For da må jeg rope sånn, faen, faen, 1974, nå er det gitt da. Det satans. Vi begynner å kjenne deg så godt allerede. Men tenk at jeg er gift, Atle. Ja. Enda! Hvor er du? Wow! Har du fått tenkt? Ja, jeg har fått tenkt. Du har 3 poeng. Ja, oppgaven er løst av alle. Ja. Det er en liten tvil om, altså. Det er mye bra her. Jeg gir... Jørnes, jeg tror du faen deg skal få 1 poeng for en 50-åring. Det blir 1 poeng rett for en 50-åring. Det er det eneste produkt du fortsatt ikke kan bruke her. Eller 0,5 poeng. Oi, oi, oi. Jeg er enig med deg. Fyllepenn, 2. 3 til Super 8. Og så blir jeg så lykkelig og glad over at den er endelig utdatert. Så skulle du få 4 for det, men du får 5! Yes, min navn! Det var verdt det! Nå, du blir helt sikkert bannlyst i mange miljøer nå, men det var verdt det. For du fikk 5 poeng. Jeg har ingen venner, men jeg fikk 5 poeng. Det er det du gjorde. Det er akkurat det du gjorde. Herlig!